God morgen alle sammen, og velkommen til ombudet, og velkommen til dette frokostmøtet om likestilling og religionsfrihet. Det er mange her, og det er vi veldig glad for. Av alle sakene ombudet jobber med, er det få som skaper større engasjement og mer debatt enn saker der hensynet til religionsfrihet og hensynet til likestilling står opp mot hverandre. Religion- og livssynsfriheten er en grunnleggende menneskerettighet og en forutsetning for et fritt samfunn. Religionsutøvelsen begrenses imidlertid, blant annet av hensyn til likestilling. Også likestilling og ikke-diskriminering er en sentral menneskerettighet. Det siste året så har det vært flere saker der de to menneskerettighetene har blitt stilt opp mot hverandre, både i rettsapparatet og i den offentlige debatten. For å nevne noen, den såkalte Blidensol-saken, som vi hadde mye arbeid med her, som handlet om et sykehjem i Rogaland, som ville forby ansatte å bruke hijab. Vi har nettopp hatt en dom fra EU-domstolen, som om en kvinne som mistet jobben sin, fordi hun ikke ville bruke hijab, og hun jobbet i et belgisk sikkerhetsselskap. Og vi har nå en pågående debatt og en høring knyttet til det å bruke niqab i undervisning og arbeidsliv, og det er en debatt som vi kommer til å høre mer om fremover. Og ombudets mandat i dette, det er også å balansere rettigheter som anses likeverdig i rettslig forstand, religionsfrihet på den ene siden, og likestilling og ikke-diskriminering på den andre siden. Og hva betyr det da konkret for oss i det arbeidet vi gjør? Jeg tror ikke det betyr at vi må bli enige om alt. Det klarer vi rett og slett ikke. Jeg tror heller ikke det betyr at vi alltid skal finne de løsningene som ligger helt i midten, at begge hensyn skal veie like mye, alltid uansett hva saken handler om og hvilke hensyn vi står overfor. Men målet må være å finne en måte å leve godt med motsetningene og uenighetene. For to uker siden så inviterte ombudet filosof Henrik Syse til å holde et foredrag for oss i LDO, og han snakket mye om viktigheten av å kunne leve godt sammen i et uenighetsfellesskap. Det tror jeg er viktigere i disse spørsmålene enn i nesten alle andre spørsmål og temaer som vi jobber med i samfunnet, og som vi særlig her i LDO jobber med. Vi må tåle å være uenige uten å riste respekten og tilliten for hverandre. Og det høres veldig greit ut når jeg står her i dag, men det er ingen enkel øvelse, det vet alle dere som er i salen her. Og skal vi klare det, så må vi legge til rette for dialog og samarbeid, både mellom trossamfunn og mellom trossamfunnene og samfunnet. Samtidig så er det ombudets oppgave, enn så lenge i hvert fall, å ta stilling til de juridiske problemstillingene som vi får oss forelagt, og utfordre på bakgrunn av samfunnsdebatten, og utfordre trossamfunn til å jobbe mer med likestilling, og utfordre samfunnet til å akseptere et religiøst mangfold vi ikke alltid forstår, eller liker. Og det fordrer vanskelige avveininger. De avveiningene må ikke bare ses i lys av samfunnsutviklingen i verden for øvrig. Når vi ombudet skal gå ut og gi råd til arbeidsgivere og arbeidstakere, må vi også vurdere hver enkelt sak ut ifra kontekst, det norske samfunnet og hva som kjennetegner det. Vi er så heldige at vi har fått flere gode foredragsholdere hit i dag. En av dem som antakelig har deltatt i flest diskusjoner om hvilken rolle samfunnet og staten skal ha i religionsspørsmål, er deg, professor Sturle Stålseth. Du har ledet det offentlige tros- og livssynsutvalget og skal si noe om den norske konteksten og hva utvalget har sett på som en samfunnsmodell som vi skal strekke oss etter. Og etter det så skal vi ha vår egen Iselin Huse, som skal presentere ombudets ferske fagoppsummering på religion- og livssynsfeltet. Og hun vil ta oss igjennom rettstilstanden og utviklingen i diskrimineringsvernet, og også si noe om hvilke valg staten står overfor. Og rapporten blir publisert i dag på nettet, på LDOs nett, men vi har også trykt opp en liten utgave, for den er nemlig på 150 sider, liksom selve opptrykket, som dere kan få med dere hvor dere ser innholdsfortegnelsen. Men jeg har lyst til å bare reklamere veldig for den. Jeg gjør det med veldig bravur, for jeg har ikke laget den selv. Men jeg har gjort en kjempejobb med å gå gjennom hele rettskildebildet på dette området. Og det er et utrolig godt oppslagsverk for de som jobber med tematikken. Og også hvis man ønsker å se på hvor brytningene ligger. Jeg mener at disse sakene reflekterer jo nettopp brytningene på dette saksområdet.
Og etter huset så beveger vi oss inn i et landskap der jussen ikke lenger gir oss så mange av svarene. Som jurist må jeg dessverre innrømme at veldig ofte så er det slik. Ikke alt er rettslige vurderinger. Mye er først og fremst et spørsmål om hva vi ønsker, hva vi mener bidrar til å skape reell likestilling og religionsfrihet, og hvordan vi balanserer disse hensynene på en best mulig måte. Og det er ingen tvil om at media har stor innflytelse på hvordan debattklimaet er der ute. Og derfor så har vi bedt professor Knut Lundby fra Universitetet i Oslo om å si noe om nettopp det. Hvilken rolle spiller media i samfunnet når det gjelder å presentere disse nettopp veldig komplekse og vanskelige problemstillingene? Men hva slags samfunn vi vil ha når det kommer til å leve med religionsfrihet og likestilling, ja, det er også et spørsmål om politikk. Og politikk bør som kjent bygges på erfaring fra de menneskene som står midt i den virkeligheten man vil endre. Derfor har vi invitert Kristin Gunnleggstuen Råum, Naviot K. Sandhu og Mariam Trine Skogen hit i dag. De har ulike religiøse bakgrunner og har på ulikt vis jobbet for likestilling i bred forstand innenfor sine felt. Kristin er leder i Kirkerådet og har vært en viktig forkjemper for likekjønnet ekteskap i den norske kirken. Mariam er muslim og samfunnsdebattant og student ved teologisk fakultet. Naviot er sikh, samfunnsdebattant og leder i Minotenk. Dere er invitert her på grunn av deres engasjement i disse spørsmålene, og dere snakker på vegne av dere selv, og vi gleder oss til å høre innspillene. Og til slutt så skal vi høre litt fra Ingrid Joyce, som er leder i Samarbeidsrådet for tros- og livssynssamfunn. Du skal si noe om problemstillingene, og du skal si noe om dette ut fra trossamfunnets ståsted. Dette gleder vi oss alle til, særlig jeg og alle, til å høre nærmere på. Og jeg tror jeg skal begrense meg da igjen til å si velkommen alle sammen, og så gir jeg ordet til Sturla. Vær så god. God morgen. Hører dere bra? Alle sammen? Ja, de som ikke hører, de svarer jo heller ikke, så det. Tusen takk for invitasjonen. Veldig spennende og fint å være her. Dette er jo, det slår meg at dette feltet er utrolig spennende. Fordi det inneholder altså de helt store, grunnleggende spørsmålene. Som for så vidt ligger i ombudets navn her, altså det helt grunnleggende spørsmålet om forskjellen på, eller forholdet mellom likhet og forskjell. Det er jo et grunnleggende filosofisk problem, det er et grunnleggende politisk utfordring. Vi kan jo egentlig, de av dere som har lyst til å grunne litt utover dagen, kan jo tenke på hva er forskjellen på likhet og forskjell. Eventuelt likheten mellom likhet og forskjell. Da kan dere holde på en stund, men det er brennaktuelle temaer, og det er disse her grunnleggende temaene som går på skal vi si, menneskeverde, menneskeholdningen løs, og så er det bitte små detaljer som får stor vekt, altså størrelsen på et smykke, eller forskjellen på en hjelm og et annet type ansiktsdekkende plagg og så videre. Det er også spennende, du nevnte han en del av de aktuelle debattene vi står i, og det viser seg jo også veldig på en måte den tyngden dette feltet har politisk, som ofte står ute av proporsjon i forhold til hvilke temaer det handler om. Jeg vet ikke om dere har merket det, men jeg synes det var litt slående at Vårt Land og Aftenposten brukte akkurat samme bilde, akkurat samme kvinne, da de skulle illustrere saken om dette nye ansiktsdekkende plaggforbudet. Så tenkte jeg, ja, de har vel kanskje ikke så mange å ta av da. Så de får bruke bildet av den kvinnen der. Men et livssynsåpent samfunn
når jeg skal snakke om dette, så er jeg jo i og for seg inne i samme dilemma som likhet og forskjell, eller samme spennende, fordi mange av dere har, kjenner godt utvalget som leverte sin rapport i 2013, og den visjonen om et livssynsåpent samfunn som det utvalget presenterer, og de prinsippene som ligger der, og dere tenker helt sikkert, nei, skal han igjen presentere hva det betyr å legge fram de prinsippene, og svaret er ja, det skal han. Så dere kan heller fortsette å grunne på de store spørsmålene, eller hva dette betyr i dag, men jeg tenker allikevel, jeg har tro på kraften i de gode refrengene, og dette er nå oppe til en politisk prosess hvor det er grunn til å minne om det som vi den gangen la fram, og så blir de samme tingene hele tiden nye i den prosessen vi står i. Så dere får bære over med det. Poenget med å hente fram dette begrepet, et livssynsåpent samfunn, det er spennende med et begrep som ikke fantes. Det fantes, men det fantes ikke på samfunnsnivå før vi presenterte rapporten, og det var helt på slutten av arbeidet i rapporten, og det kom til at dette faktisk kan være en måte å presentere den posisjonen som vi i de ulike konklusjonene vi kom fram til på konkrete kontroversspørsmål sto samlet om i dette bredt sammensatte utvalget som av 15 gode personer, og min gode nestleder i utvalget, Bente, sitter her, og det var et arbeid som nettopp ønsket å få fram noe av dette uenighetsfellesskapet, som min gode kollega Lars Lert Iversen har skrevet en flott bok om, på et tros- og livssynspolitisk nivå. Helt kort, et livssynsåpent samfunn, som også refereres til innledningen av det spennende dokumentet som vi får presentert nå etterpå av Iselin. Jeg synes det er veldig flott at dette skjer, for her kommer vi inn i de konkrete avgjørelsene, avveiningene som alltid må finne sted på feltet, og de lærer vi mye av når vi har lagt fram en ramme for hvordan vi kan tenke rundt det. Men et livssynsåpent samfunn er altså et polemisk begrep på ett nivå, for det polemiserer på en bestemt måte å tenke nøytralitet på. En bestemt måte å tenke livssynsnøytralitet som en restriktiv ramme rundt tros- og livssynsutøvelse og synlighet i det offentlige rom. Det er den typen beskjedenhet eller restriksjon som ofte følger med en sterk understreking av nøytralitet på dette feltet. Og derfor den retoriske overgangen til livssynsåpenhet, som altså ikke legger den type restriktivitet sånn at alle må i utgangspunktet gå inn på samme plattform, som er en påtvunget nøytralitet, et ikke-engasjement, en ikke-tydelighet, en ikke-synlighet, men som balanserer dette like tydelig opp mot at når det er prinsippet, når det er rammen, så må alle kunne være i dette på like forutsetninger og med like mye verd og like mye rett til å stå for sitt. Så det er rikelig rom for tros- og livssynsutfoldelse, som er første forutsetning, og åpenhet for borgernes ulike livssyn, religiøse så vel som sekulære, minoritetenes så vel som majoritetenes. Og alle deler av dette utsagnet har sine utfordringer i det konkrete, og det er de som det er interessant å bore i. Når stortingsmeldingen kommer, og når dette skal være konkret politikk, så er det likevel et veldig stort, behov for å ha en visjon for øye, et mer helhetlig rammeverk bak de enkelte prinsippene, enkelte vurderingene, og det er altså dette det livssynsåpne samfunn foreslår å være. Bare for å si noe om denne balansegangen som vi hele tiden står i, det som var utvalgets mandat den gangen var jo å gå gjennom tros- og livssynspolitikken for å få fram en mer helhetlig politikk, og da var nemlig denne balansegangen som i denne balansegangen er altså det skjønnsrommet myndighetene har i forhold til rettigheter og konvensjoner og så videre. Det skjønnsrommet må være stedet for å foreta denne balansegangen. Og balansegangen var allerede bakt inn i mandatet til utvalget, ikke sant? Så det var ta utgangspunkt i at statens fremste oppgave i tros- og livssynspolitikken er å sikre og beskytte tros- og livssynsfriheten.
Slik den er forankret i internasjonale konvensjoner og nasjonal rett. Og videre skal utvalget legge til grunn til at staten fortsatt skal føre en aktivt støttende tros- og livssynspolitikk. Det trenger den ikke å gjøre, det har den valgt å gjøre. Og det vil være en politisk debatt kontinuerlig om hvorvidt det er riktig. Men innenfor rammene av sentrale prinsipper i det norske samfunnet, som demokrati, rettsstat og menneskerettighetene, som dere umiddelbart kjenner igjen, som de tre som er lagt inn i nåværende paragraf 2 i grunnloven. Og så er det altså nødvendig å finne denne balansegangen. Og det er da vi også har foreslått at det kan være klokt å tenke fram noen prinsipper som det går an å drøfte alle de kontroversspørsmålene som balansegangen må ta stilling til. Enten det er å finne fram et gyllent middelsnitt, eller det er å si at i dette tilfellet så må staten eller kommunen eller offentligheten være helt tydelig på det ene. Eller det går an å si, sånn som det også legges opp til i innledningen her, at noen ganger kan det hende at det er nettopp å styrke begge sider som er veien til en bedre måte å håndtere problemene på. Tros- og livssynsfriheten beskyttes for alle, helt grunnleggende. Den enkelte tros- og livssynspraksis må ikke krenke andres rettigheter og friheter. Her er balansepunktet mellom disse to første, som er helt grunnleggende. Begge deler er staten, det offentlige, helt utforpliktet på. Og da kommer selvfølgelig ikke diskrimineringen inn. Staten må ikke utsette noen for usaklig eller uforholdsmessig forskjellsbehandling på grunn av deres tros- eller livssynspraksis. Alle skal, må, bør kunne møte offentlige myndigheter med opplevelsen av at deres livssyn hverken stiller dem med noen fordel eller med noen ulempe i møte med det felles statsapparat eller offentlige myndigheter vi har. Så her er det helt avgjørende at dette ivaretas. Og så er det altså det fjerde, når det er slik at staten tar på seg en ekstra rolle, slik det er vanlig på veldig mange samfunnsfelt i våre nordeuropeiske, nordiske vår forståelse av stat og myndigheter her, hvor staten har en utvidet rolle, og det også gjelder på tros- og livssynsfeltet, så er det desto viktigere at det ikke i denne tilretteleggingen gjennomføres likebehandling. Staten bør tilstrebe at enhver borger får i prinsipp og i rimelig praksis samme grad av støtte til sin tros- og livsutøvelse. Og der ligger jo i prinsipp og rimelig praksis, så kommer jo hele tiden skjønnsmomentet inn. Ingen regler, ingen forskrifter, ingen lover hjelper oss hvis vi ikke har godt skjønn. Og skjønnet må være synlig, gjennomsiktig, være offentlig utøvd, og det er blant annet oppgaven til dette hus og dette til ombudet å se til at skjer. Og her kommer selve grunnprinsippet for dagens tema på et vis, ikke sant? At statens aktive tros- og livssynspolitikk må i sin utforming vurderes opp mot sentrale fellesverdier. Demokrati, rettsstat, menneskerettigheter, de tre som står i paragraf 2 i grunnloven, og så de vesentlige anliggende til dette ombudet, ikke diskriminering og likestilling. Så har vi et prinsipp som dreier seg om tros- og livssynssamfunnene seg imellom, som jeg går raskt over her. Men dette siste prinsippet, som altså er på en måte først og fremst rettet til, skal vi si, hva slags. En ting er, og det er et viktig skjelning i debatten om tros- og livssynspolitikken, en ting er hva stat, myndigheter, kommune er og gjør. Og skal den møte alle sine borgere på like fot, så har det en implikasjon om at den ikke kan være religiøs i sin utøvelse, eller livssynsbasert direkte i sin utøvelse. Men må skjelne mellom det og samfunnet, som er alle borgernes sted, og de forventninger vi har til hverandre som medlemmer av et samfunn, som deltakere i det offentlige rom. Og der er det rimelig å ha stor raushet, stor åpenhet for å bli eksponert for å være i samme rom som og ha
å se og merke andres engasjement og trosel og liv, på tros- og livssynsfeltet. Dette har med det livssynsåpne idealet å gjøre. Så her ligger disse prinsippene. Det livssynsåpne samfunn. Jeg glad for at begrepet har festet seg i debatten, har gitt en ramme, at begrepet har en åpenhet i seg også. Hva betyr det til syvende og sist? Det er bare en fordel. Det betyr at diskusjonen må liksom bringe fram hva dette betyr i de ulike spørsmål. Jeg tror det er feil bruk av begrepet å si at nå som vi har et livssynsåpent samfunn, det har vi ikke nødvendigvis, fordi det forutsettes disse to tingene, ikke sant? At man både har en åpenhet og raushet for tros- og livssynsuttrykk, og en likestilling på dette feltet. Så sånn sett så er det både mer av en visjon, kanskje noen vil si urealistisk, men på lik linje med uenighetsfellesskapet eller det gode samfunn i det hele tatt, så er det visjon å strekke seg etter som er målgivende for konkrete politiske tiltak, og sånn sett også mer av en politisk målsetting enn en egentlig noe som man kan si at er der. Husk, i tros- og livssynsforankringen, enten er sterk eller svak, enten den er religiøs eller sekulær, så ligger nettopp dette dilemmaet innebakt. At det er stor makt, stor press, store ressurser til gjennom det å bli lik andre. Ikke sant? Å føle en identitet, identitet som altså kommer av latin, det samme, å være samme som. Hvem er jeg når jeg er meg selv mest lik? Det er min identitet. I det ligger det en positiv samhørighet og sammenligning. Vi er like i dette, men det ligger selvfølgelig også et veldig press til å bli lik de andre. Jeg vet ikke hvordan det er med dere, men koblingen mellom tros- og livssynspolitikk og integreringspolitikk, asylfeltet, og en tilsynelatende ny interesse for å gjøre begrepet assimilering stuerent, bekymrer meg. Her kan det være en retning, en press i retning av likhet, som forutsetning for samhold, som kan bli i overkant inviterende til å bruke makt. På den andre siden så er det jo nettopp i tros- og livssynsforankringen at vi mennesker har en særlig ressurs til å være annerledes. Til å stå for noe helt spesielt. Det er ikke tilfeldig at samvittighetsfrihet, ytringsfrihet og tros- og livssynsfrihet henger sammen. Vi kan jo vise til reformasjonsjubileet, som har betydning langt utover, skal vi si, den evangelisk-lutherske kirkefamilien, har betydning for hele kulturutviklingen. Og selv om Luther nok aldri sto der og sa «her står jeg og kan ikke annet», så er det et godt uttrykk for at gjennom en bestemt form for samvittighetsbasert overbevisning, så ligger det en enorm kraft til å stå opp mot flertallet og stå alene. Og den formen for kraft til å være annerledes, til å være forskjellig, er jo helt livsviktig for hele samfunnet, fordi på den måten kan samfunnets majoritet kritiseres, og samfunnets tilbakelente mer av det samme tendens utfordres på grunnleggende måter. Så derfor, store spørsmål. Dette er visjonen om det livssynsåpne samfunn, som jeg håper fortsatt vil være med i samtalen, og at det ikke er fortidens dokument dette handler om, men dette er framtidens tros- og livssynspolitikk, og jeg ser fram til å høre eksempler og debatt rundt akkurat hvordan det da må avveies. Takk for oppmerksomheten.